Forrige gang på Total Drama Island. Endelig klarte morderabborrene å bryte sin miserable tapsrekke for de hylende jordrottene. Det ble blåmerker, tårer og dristige trekk og farlige allianser. Og til slutt var det bedreviteren Noah som ikke så det komme. Denne uken vil enda en utfordring sende nok en camper på cruise til Taperbyen. Innbyggertall 4. Hvem vil synke, og hvem kan holde seg flytende? Finn det ut akkurat nå på Total Drama Island! Hei, mor og far, jeg har det bra. Dere to kan slappe av. Dere spurte hva jeg ville bli. Nå har jeg svaret og er på glid. Jeg vil jo bli kjendis. Leve livet i sus og dus. Bli med meg en tur, for jeg er fus. Jeg vinner og ingenting kan stanse meg på min ville vei. For jeg vil jo bli kjendis. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na jeg vil jo bli. Jeg vil jo bli. Jeg vil jo bli kjendis. Jeg vil jo bli. Jeg vil jo bli. Jeg vil jo bli kjendis. Total Drama Island. Ok, dette er bare så mye verre enn verst. Jeg er tom for selvbruningskrem allerede. Wow, for en tragedie, Lindsay. Nå må jeg faktisk liksom sole meg i solen. Skjønner du hvor tørr og skrukkete det kan gjøre huden, eller? Det gjør det jo. Ok, campere. Nok skjønnhetssøvn. På tide å vise oss hva dere er lagd av. Skal vi se en musikal? Jeg elsker musikaler. Særlig de med sang og dans i. Gwen, jeg holdt av plass til deg. Takk. Velkommen til vårt splitter nye deluxe kunstmonument utendørs amfiteater. Ok, denne ukens utfordring er en sommercamp-favoritt. En talentkonkurranse. Ja! Helmaks! Hvert lag har 8 timer på å velge sine 3 mest talentfulle campere. Disse 3 vil representere dem i kveldens show. Sang, dans, gjøgleri, alt er lov, så lenge det er lovlig. Dere blir vurdert av vår egen hustalentspeider, tidligere DJ, VJ og rapplegende Grandmaster Chef, som vil gi sin anerkjennelse med Sjefometeret. Det laget som taper må sende hjem en camper i kveld. Lykke til! Ja vel, jeg er lagkaptein, så vi gjør det sånn. Vent, hvem har sagt at du er lagkaptein? Hun gjorde det akkurat nå. Lindsay, Beth og jeg tok en avstemming, og jeg vant. Å true dem til å stemme på deg er ikke akkurat demokratisk. Hei, jeg sneik med en muffin til deg. Trent, du syns det er greit jeg leder dette prosjektet, syns du ikke? Helt klart, gå for det. Fint. Beth, Lindsay og jeg skal være dommere. Whatever. Skal du prøve? Tvilsomt. Men du burde være med her. Jeg hørte deg nede på brygga her om kvelden. Du er skikkelig god. Yes! Det var helmaks, kompis. Men du skal ikke gjøre det i denne konkurransen. Det er motbydelig. Vet du hvor vanskelig det er å rape hele alfabetet på ett rap, eller? Jeg kan også prompe Beethovens 5. Nei! Showen! Hvor skal du? Hvor som helst som ikke er her. Mann, det var dårlig.
tusen takk. Jeg stemmer for at Heather skal være med i konkurransen. Jeg støtter det. Jenter, det er snilt. Ja vel, så jeg er med da. Vi tar oss 5 minutter. Du må gjøre noe for meg. Kan du holde på en hemmelighet? Gosh a meg, absolutt. Søsteren min fikk diaré på en date en gang, og jeg måtte komme med dopapir til henne fordi restauranten ikke hadde, og hun var fanget på do, og det har jeg aldri fortalt en sjel. Ups. Sorry, Paula. Gwen har noe på gang. Jeg vil at du skal spionere på henne og rapportere til meg. Noe? Ja, noe kjedelig. Det er ikke kjedelig. Greit, skriv ham opp. Neste. Meg? Jeg kan stå på hender i 20 minutter. Se. Greit, det hadde vært søtt hvis du hadde vært en apekatt. Jeg tror bare ikke det er helt det vi ser etter. Neste. Neste. Kom inn, Lindsay. Hva fant du ut over? Lindsay, hvor er du? På vei tilbake. Under. Ja! Vel, jeg antar det blir Jeff, DJ, sløyfegreier og din solo. Jeg skal på TV, kompis! Du er allerede på TV, Jeff. Åja! Hallo der, folkens! Jeg kaller denne klapper, slange, dansen. Se i mine øyne, hva ser du der? Hun er flink! Er du sikker på dette er trygt? Det går bra. Jeg har jo øvd meg. Jeg fikk liksom aldri lært meg å ta imot. Folkens, busken brenner. Ok, så jeg tror det blir meg, Trent og Justin. Noen innvendinger? Hva har du der, da? En dagbok? Forsvinn. Jeg skjønner. Det er privat, hæ? Greit for meg? Ja, det er greit, det. Hvilken del av forsvinn er det du ikke skjønner? Hva? Er du helt pervers, eller? Du bare lukter så kjempegodt. Det er bare såpe. Jeg skal ikke spørre engang. Se! Sesongens første kjærestepar. Å ja, vi har virkelig stått på hardt. Jeg må ha et bad for å avkjøles. Gwen, vent litt da. Jeg blir med deg. Fint. Jeg mener, som du vil. Du blir her. Vi har en dagbok å finne. Så er det sant at du kan stå på hender i 20 minutter? Vil du vedde, eller? Er med på den, ass! Jeg vil være med på det der. Ja, det er bare kliss umulig. Bla opp. Greit. 20 minutter begynner nå.
Du drepte fiolinen min! Jeg mente det ikke. Det må være noe vi kan gjøre. Du står vakt, og husk, hvis du ser Gwen kommer, advar meg. Ja vel. Noen ganger så må jeg bare bort fra alle her, skjønner du? Hele gjengen driver meg til vanvidd. Vel, nesten alle sammen. Kanonkule! Jeg hater dette stedet! Bra jobba, gutta. Ja, godt jobba. Greit. Hvis jeg var en hemmelig dagbok, hvor hadde jeg vært gjemt? Hei, Gwen! Gwen! Det er deg! Hei! Hva gjør du her utenfor hytta, Gwen? Prøver å komme inn i hytta. Du prøver å komme inn i hytta! Det er veldig interessant! Vent her! Vi kan bli brune sammen! Og du trenger i hvert fall farge. Ja, hun er så død. Har du tenkt å flytte deg, eller skal jeg kaste deg ut av veien? Du kan prøve, men jeg har kampsporttrening. Greit, du kan gå inn. Se, Gwen er tilbake! Hei, Gwen. Var svømmeturen deilig? Hva er det som foregår her inne? Ingenting. Bare slapper av før det store showet. Er du alltid så paranoid? Ja, er du? Greit, jeg vet jeg ikke er så flink som du er på fiolinen, men jeg kan fikse dette. Bridget? Så synd med den ulykken. Jeg antar du får 15 minutter med berømmelse likevel, hæ? Hva skal det liksom bety? Ingenting. Ingen ville sabotere sin egen lagkamerat hvis de ikke følte seg truet, da. Hei, kanskje det er sånn dere jordrotter opererer, men morderabborene har mer stil enn som så. Vi er et lag. Vel, jeg antar dere taper som et lag også. Og forsiktig med chipsen. Du vil vel ikke synke det surfebrettet ditt, gjør du vel? For en gjeng med tapere. Det er så enkelt at det nesten ikke er moro. Nesten. Her er TDI Talent Extravaganza! Velkommen til den aller første Camp Wabanakwa talentkonkurranse, hvor 6 campere vil vise sine ferdigheter og desperat prøve å ikke ydmyke seg selv. Først ut for de hylende jordrottene er Justin! Kom igjen, kompis! Ja! Det er 2 stavelser i sexy. Just og Tin. Den gutten er så sexy at jeg kunne kysse ham. For han er en god lagkamerat. Hvorfor sa jeg det? Ok, jeg vet ikke hva det var, men fy for noen moves du har. Først ute for morderabborene. Gi en stor applaus for den svære fyren, DJ! Dollete og likevel maskulint. La oss se hva Grandmaster Chef syns. Ikke noe særlig. Så med 2 hjort og 4 nummer igjen er de hylende jordrottene hylende foran. Neste på dekk, Trent. Vis meg hva du kan, mann. Denne er dedikert til en spesiell her i campen. Vi sier vi bare har i sommer. Vi henger rundt og tar det som det kommer. Men vi skal svømme i sola og kose oss på jorda. Det er bare oss 2. Det er intet å gjøre, bare forføre. Som jeg sa til deg nyss, jeg blir jo her og får et kyss. Flott levert. Jeg liker stilen din, dude. Det gjør Grandmaster Chef også.
Greit, ikke stjel rampelyset mitt. 3 gjort og 3 igjen, og morderabboren er helt på hæla så langt. Gi en applaus til Bridget. Er du sikker på at du klarer dette? Helt klart. Nei, jeg er flink. Helt sant. Jeg har truffet! Har jeg spydd på din egen kjæreste? På din egen hva, Lindsay? Jeg sa ikke kjæreste. Gjør rent i rad 2, 4, 5 og 6. I mellomtiden tar vi en kort pause for å få spylt dette stedet. Å dra hjem vil ikke bli så ille. Jeg kan alltids jobbe i surfesjappa. Velkommen tilbake til TDI Talent Extravaganza. Velkommen igjen. Ja vel, på et merkelig vis fikk Bridgets ville spyfest 2 tomler opp av Grandmaster Chef. Men det er ikke nok til å komme foran de hylende jordrottene som holder ledelsen med Treds kjærlesang. Så, uten flere forsinkelser, her er hun for det ledende laget, Heather. Egentlig hadde jeg tenkt å danse for dere. Men i stedet vil jeg prise Lagon med en høytlesning. Hun våger ikke. Så med Gwens ord, lest av meg, kos dere. Ja vel, så prøver jeg å overse ham, men han er bare så søt. Hvis jeg hadde spesialbestilt en fyr til å distrahere meg her, ville det vært McSexy. Vi bare passer så godt sammen. Han er stort sett den eneste jeg kan forholde meg til her. Og jeg vet det er en klisjé, men jeg elsker typer som spiller gitar. Men jeg spiller ikke gitar. Tusen takk. Det var skikkelig slemt. Ærlig talt. Og nå er det klart for kveldens siste nummer. Kan Jeff og brettstuntene hans snu det hele? Jeg tviler sterkt på det. La oss finne det ut. Det der ødelegger opplegget, ass. Hva nå? Vi må sende noen ut dit, ellers kommer vi til å tape dette. Katie og Sadie er dekket med spy. Vel, da er det bare Tyler, Duncan eller Harold igjen. Vi vet allerede at Tyler stinker. Hva er det Duncan kan igjen? Skjære ut hodeskaller i et tre. Hva skal vi gjøre? Bare sett i gang, Harold. Hva har du å tape? Hallo! Kult! Hva? Aha. Hva? Boja! Helrå beatboxing, dude! Sjekk her! Grandmaster Chef har kåret sin vinner. Selv om de hadde ledelsen, er de hylende jordrottene totalt utklassert av morderabborene. Harold, det var fantastisk! Og til dere hylende jordrotter, velg favorittapperen deres, og så møtes vi ved bålet. Folk syns jeg var slem mot Gwen. Samme det. Alt jeg trengte var 4 stemmer mot Justin. Lindsay og Beth var enkle. Izzy er bare sprø, og Owen et kakestykke. Et kakestykke. Kudos til dere alle for en utrolig kveld med underholdning. Musikk, drama, spying. Det er bare 1 marshmallow igjen på denne tallerkenen.
Justin, du minnet oss alle om at utseendet teller mye. Og Heather, du er full av overraskelser. Men å lese en annen jentes dagbok høyt for hele verden, fy, det er sykt. Tuller ikke, det er skikkelig sykt altså. Å, vær snill. Bare gi meg marshmallowen min, da. Justin, personlig mener jeg at dette er veldig feil. Men i kveld var sexy bare ikke godt nok. Den siste marshmallowen går til Heather. Du må nok ta taperbåten, kompis. Vi ses, kompis. Hvis den slemme lille kua tror hun slipper unna med dette, skal hun få en overraskelse. Sa du at du hadde med deg en pissemaurfarm? Ja. Drøm søtt, alle sammen.